Eh bien, bonjour. Notre thème pour aujourd'hui, l'imparfait. Denne formen har ikke noe strengt tilsvarende på norsk, men vi kunne kalle den imperfectum. Flott ord. Alors, imparfait. D'abord, hvordan danner vi den? Alors, c'est assez simple. Nous avons des terminaisons et le radical, den stammen, som tar utgangspunkt i nu-formen, første person flertall. Så dette er enklere enn presens, men det hjelper veldig hvis du kan presens, fordi hver stamme er dannet av no-formen. For eksempel parler, så er det nous parlons, vi sløyfer ONS, og den parle, det blir stammen for alle personer i imparfait. Så her med parler, det er ikke veldig overraskende. Det blir parle i alle personer, ganske forutsigbart. Og så blir det je parlais, tu parlais, il parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait. Ces terminaisons sont pour tous les verbes de la langue française en imparfait. Så disse endelsene, de er for hele språket. Alle verb tar disse, ingen unntak. Ingen unntak. Du lærer dem, så har du lært imparfait. Og så stammen, ja, du har altså no-formene, du kapper av ONS, og da har du stammen. Boom! C'est tout, hein? Comme ça, tu as déjà appris l'imparfait. Du kan allerede imparfait. Så alle er-verbene, noen av er-verbene har noen sånn stav finurligheter, for eksempel manger, for å garder le son j dans toutes les personnes, on a le e. Så mangeons, for at det skal fremdeles være en myk j-lyd. Så da beholder vi den ekstra ø da vi trenger den. Så je mangeais, tu mangeais, il mangeait. Vi trenger den ikke der nous mangions, så da bruker vi ikke vous mangiez. Men vi trenger den igjen pour il mangeait. Je mangeais, tu mangeais, il mangeait, nous mangions, vous mangiez, il mangeait. Voilà. Pour les verbes comme finir, il garde le double S pour toutes les personnes. So, nous finissons. Daar blir stammen vår finis voor alle personen. Så alle finirverb får dobbelt S i alle personer. Je finissais, tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. Tous les verbes comme te finir, comme réussir, je réussissais, choisir, je choisissais, etc. Autre verbe, da må du tenke på hva som er no-formen, og så finner du ut stammen. Og endelsene, toujours les mêmes. Alltid det samme. Så prendre, nous prenons, alors je prenais, etc. Mettre, nous mettons avec double T, alors je mettais, tu mettais. Faire, hein, nous faisons, alors je faisais, tu faisais, nous faisions, etc. Aller, hein, nous allions, alors j'allais, tu allais, etc. Avoir, nous avons, alors j'avais, tu avais, etc. Une exception. Vi har ett unntak bare. Bare en verb som har ureglet, og det er être. Était. Seule exception. Alors, j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient. Les terminaisons sont les mêmes. Endelsene er samme for alle verb. Det er bare stammen her og bare her som er ureglet. Og det etter er ikke så rart. Og så ganske enkelt. Mange sier, men hva skal vi bruke den til? Og leter etter noe norsk. Men det er ikke noe norsk som tilsvarer. Så det er ikke noe i norsken som kan hjelpe deg. Så det er i utgangspunkt ganske enkelt. Handlinger i fortid er passé composé, som du har kanskje lært. Og beskrivelser blir imparfait. Så description, habitude, condition, det som er beskrivelse, det som er vaner, det som er kondisjon, betingelse, bakgrunn for noe.
det imparfait, mens det som hender, det man gjør, handlinger som avsluttet i fortid, det blir passé composé. Quand j'étais petit, je jouais au foot. Quand j'étais petit, det ikke en handling, det en beskrivelse da jeg var liten. Je jouais au foot. Ikke en gang, men mange ganger. Det var une habitude, en vane. Alors, imparfait, imparfait. Quand j'étais petit, je jouais au foot. Da jeg var liten, spilte jeg fotball. Ofte, hvis du kan si jeg pleide å, så det imparfait. Det brukes også for alt som beskrivelse. Sammenlignet med hier soir, j'ai joué au foot. En avsluttet handling i fortid, imparfait. Mens den beskrivelse, eller den som skjer gang på gang på gang, eller over et udefinert tidsperiode, det imparfait. Så, quand j'étais petit, je jouais au foot. Da jeg var liten, spilte jeg foot. Imparfait, imparfait. Men hier soir, i går kveld, j'ai joué au foot. Avsluttet handling i fortid, passé composé. Så her, je regardais la télévision quand mon portable a sonné. Dette bakgrunn, les conditions. Sånne setninger kan du allerede, fordi si vous pensez à l'anglais, I was watching television when the phone rang. Du kan ikke si I watched TV when the phone rang. C'est pas anglais, hein? I was watching TV when the phone rang. Bakgrunn, imparfait. Je regardais la télévision quand mon portable a sonné. Comparé en norvégien, hein? Jeg så på TV da telefonen ringte. Fortid. Mens en anglais, en français, vi har en bakgrunnsbeskrivelse. I was watching TV. Quand mon portable a sonné. Men på fransk bruker vi en enda større repertoire. Vi bruker det enda oftere enn på engelsk. Sammenlignet med den her. J'ai regardé la télévision et après j'ai téléphoné à Chloé. Avsluttet handling, og etter en avsluttet handling til. Passé composé, passé composé. Men den første, je regardé la télévision, det en bakgrunnshendelse. Også at telefonen ringt, det en avsluttet enkelthendelse. Så, bakgrunn, beskrivelse, imparfait, hendelse, passé composé. Du kanskje ikke har helt en følelse for det, men slapp av. Hvis du kan bøye den, så kjenner du det igjen, og etter hvert så blir det mer og mer naturlig. Og så sier 2.